Rebecca Holten Olsen på Ekster av Hans Torp. Holder seg klar. Hei, Trine! Er det derfor det ikke låter vær? Å, så fin han var nu! Jenten vår er de beste! Heia, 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 Tromsø! Han står ganske godt imot. Ja, du ser på hvert et hinder egentlig. Inne fort, eller? Du er i neste klasse nå, Veronica. Hva? Du har bare en klasse. Da kommer du.